Hei på deg, og hjertelig velkommen til modul 1, digitale notater i IKT-MOOC. I denne modulen så skal vi jobbe med måtene du fører notater i din digitale hverdag. Mange er nok vane med penn og papir og føre notatene sine. Målet vårt med denne modulen, det at vi skal vise nå hvilke muligheter som det finnes i en digital verden for å føre notater, og forhåpentligvis føre notater på en mer effektiv og enklere måte å kunne lære av. Vi ønsker å vise at i den digitale verden så har du en del fordeler som du ikke finner i de gamle digitale notatene. Og vi håper på å bruke ny teknologi, som for eksempel mobiltelefonen som notatverktøy i denne modulen. La oss kjapt gå gjennom hva modulen inneholder. Modul 1, det Microsoft OneNote, notatprogrammet. Det kanskje en av de viktigere programmene i hele IKT-MOOC, og vi satser ganske mye på den, og det en omfattende oppgave knyttet til OneNote i denne modulen. Så har vi om brainstorming og presentasjonsprogrammet Padlet. Padlet blir ofte kalt for digitalt papir, og et veldig enkelt og godt samarbeidsområde hvis flere elever skal samarbeide. Så skal vi jobbe litt med digitale tankekart. Vi skal introdusere Google Keep, og Google Keep, det digitale gule lapper som du alltid har med deg. Setter jeg den gule lappen her hos meg selv nå, så kan det hende at den blir igjen på stedet, hvis jeg da setter den på bordet mitt. Derimot i Google Keep, der har du alltid notatene med deg. Og sist men ikke minst, det å organisere webressurser eller leselister. Her kommer vi til å introdusere programmer som Pocket, Symbalo, Pinterest. Programmer som kan ta vare på websider du kommer over på din surfing rundt på internett. Og så tenker du, åh, den skulle jeg lest senere, eller den skulle jeg tatt vare på. Dette programmer som tar vare på ting du kommer over på internett for å kunne bruke det senere, enten for å lese det eller å kunne referere mot det. Dette digitale notater. Jeg håper du får en lærerik modul.